Med denne videoen vil vi vise hvordan man bruker lassoen fra SAVO. Etter lagring kan lassoen være krøllete. Det er derfor viktig å rette ut lassoen før bruk. Slik klargjør man lassoen før kast. Ta tak i lassoringen med venstre hånd og dra ut en favn med lasso med høyre hånd. Gjør det omvendt om du er venstrehendt. Før du kaster, må du slippe lassoringen. Dette er den vanligste kasteteknikken, men prøv deg fram for å finne din teknikk. Så er det bare å kaste. Nå er det din tur. Lassoen fra SAVO kommer ferdig montert, men er det behov for å montere lassoringen igjen, så gjøres det slik. For beste opplevelse av lassokasting, så velger du rett lasso for den sesongen du er i. Myke lassoer passer best til vinteren, og stive lassoer er best for sommeren. Prøv om så flere forskjellige kasteteknikker. For at lassoen din skal vare lenge, så må du ta godt vare på den. Til slutt, øvelse gjør mester. Husk at ingen er født proff.